Vi skal se litt nærmere på den rekka som jeg begynte med i starten. En sånn typisk oppgave som dere kommer til å få til å begynne med. Dere skal finne de 5 første leddene i følgen. Dere har fått oppgitt hva det første leddet er. Det er 1. Og så har dere fått oppgitt oppskrifter på hvordan dere skal finne de neste leddene. Den sier den at dere tar den forrige og legger til 3. Så skal vi prøve å finne A2, A3, A4 og A5. A1 har vi fått oppgitt allerede. Og for å finne A2 så bruker vi den formelen her, som sier at vi skal ta det forrige tallet og legge til 3. Og det forrige tallet her har vi A2. AN er A2. N minus 1 blir 1, så det er A1. Og da har vi verdien av A1, så vi kan bare sette inn den. Og vi får 4. Det er greit. A3. Og skal ta det forrige. Legge til 3. Vi har A3 her. Hva er det forrige? Ja, det er tallet 4, ja. Det heter A2 pluss 3. Og da er A2 4, for det fant vi i stad. 4 pluss 3 er lik. Så burde det bli 7. A4. For å finne A4 så tar vi da forrige. Det er A3, så legger vi til 3. A5, det er spennende. Det har vi ikke sett før, skal jeg si, men det gjorde vi kanskje. Jeg skrev det kanskje her. Gjør det ikke? A5 blir A4 pluss 3. Og der har vi funnet de 5 første leddene. Den typen oppgave møter dere. Hvis vi ser nærmere på denne rekka her. 1, 4, 7, 10, 13. Så skal jeg vise dere en annen måte å skrive et vilkårlig ledd i rekka på, som er mer anvendelig, egentlig. For det er et problem med denne måten her. Det er et problem med denne måten her å finne et tall i følgen på. Så jeg skal finne A20. Nå skal jeg gjøre det. Da tar jeg A19 pluss 3. Hvordan skal jeg vite hva A19 er for noen ting? Jeg må finne A18. Og så må jeg finne A17, og så videre bakover. Så hvis man skal bruke en sånn formel som det her, så kan det ta veldig lang tid hvis du skal finne et ledd langt ut i følgen. Derfor finnes det en annen måte å skrive vilkårlige ledd i sånne følger på, som gir dere leddet direkte uten at du trenger å vite leddet før. Er det noen som tør å prøve seg på hva det kan bli for noen ting her sånn? Du skriver på
lignende måte. Du skriver det uttrykt med den her n-en her da også. Vi har lagt i 3 her, ikke sant? Vi starter med det tallet der. Og for å få dette tallet så legger vi til 3. For å få dette tallet herfra, hva har vi gjort for å få det tallet? Med starttallet. Mye mumling. Pluss 3. Vi har lagt til 3 der, og så har vi lagt til 3 enda en gang. Vi har lagt til 3 2 ganger. En her. Så skal jeg komme hit, herfra. Hva har jeg gjort da? 3 ganger 3 pluss 1. Ja. Jeg har lagt til 3 1, 2, 3 ganger. Og hit. Samme prinsippet. Lagt til 3. Bare fremover. 3 ganger. Så jeg har tatt det første tallet i rekka, og så har så legger jeg egentlig til 3 på hvert hakk. Vi beveger oss bortover i følgen. Jeg sier rekke hele tiden, men rekke er egentlig når du plusser sammen det bortover her. Det heter en følge når det står komma mellom de. Jeg prøver å si følge hver gang, men jeg glemmer meg litt. Jeg mener følge. Så vi tar dette første. Så den generelle måten ja. Er det a n minus 1 pluss 3 ganger? Nei. Men du er inne på noe. Det er ikke hovedgrunnen til at vi ønsker å lage en annen type formel, er fordi at vi ønsker ikke å bruke an minus 1. Fordi at du må vite foregående tall, og da må du regne så mye for å finne A20 for eksempel. Det er ikke an minus 1. Det er den her du gjør det der med. Ikke an minus 1. Du gjør det med A1. Ja, pluss 3 ganger n. Eller 3 ganger n minus 1. ja. Det gjør det. Bra. Her så, vi starter med en. For å finne den her, så legger vi til det her er jo A2, så n er 2. Men vi ganger 3 med 1 her. Her ganger vi 3 med 2, her ganger vi 3 med 3, her ganger vi 3 med 4. Vi ganger 3 med 2 her, selv om det er ledd nummer 3. Så vi ganger med ledd nummer 1 mindre enn leddet vi befinner oss på. Dette her rydder man jo litt opp i, for vi vet hva A1 er i dette tilfellet her. A1 er 1. Og det tretallet her kan vi gange inn i parentesen. Hva får vi da, hvis jeg ganger tretallet inn i parentesen? Minus 3. Sånn. Kan vi gjøre noe mer med det her? Burde vi det? Kan rydde opp litt i det her. Tar 3n først da. Så tar du 1 minus 3. Sånn. Og her har vi fått for den følgen her, en generell formel, der vi kan finne av hva som helst. Typisk oppgave fra boka, finn ledd nummer 120. Finn ledd nummer 20, for eksempel.
Hva heter det for noen ting? A20. A20. Og for å finne A20 bruker vi bare den formelen som vi fant her. Her står det AN, så står det en N her, så når jeg skriver 20 der i stedet, så skriver jeg 20 for den N her også. Tre ganger 20 minus 2. Husk regnerekkefølge. Vi ganger før vi trekker fra. Det er sånn. Det er greit. Gjør oppgavene 1,10 til 1,13. Ja. Er det pause snart?